Hei alle sammen, velkommen tilbake til Gas Station Simulator Tidal Wave. Jeg har en plan i dag, og den går ut på to ting. Først så skal jeg prøve å få ansatt en person som kan gjøre ting for meg her på bensinstasjonen. Og den andre tingen er at jeg skal prøve å gjøre sånn at vår gode venn Chunchumanchu der oppe prøver å få han til å bli sinnet og eksplodere, fordi altså, vi kan jo ikke ha en aktiv vulkan i nærheten uten å forårsake litt utbrudd, kan vi det? Problemet med det akkurat nå er at vi ser her at Chunchumanchu har et rage-nivå på 5, for jeg har vært flink ut og matet han, holdt jeg på å si, gitt en gaver og greier. For jeg fant nemlig ut at den enkleste måten man gjør det på er rett og slett å trykke på en knapp her, så får man en kokosnøtt, og så pelmer man den sånn ish. Der ja. Nå var det kanskje litt dumt gjort, fordi nå ga jeg noe et offer, og det var ikke det jeg skulle gjøre, men han er bare ned på 4 da, så det er ikke så farlig. For vi har mange måter å få han til å bli sur på, skjønner du? Tror jeg. Først så skal vi se om den her funker like bra nå som den gjorde sist. Nesten. Det funker i hvert fall på en... Ja da, det er håp. Og så skal vi se... Hei, jeg kommer snart til dere, jeg skal bare sjekke hvor mye jeg trenger for å... ansette en kjake her sånn. Houses må vi ha først da. 400 spenn for hus. Og det har vi. Så vi kjøper et hus. Sånn. Da har vi et employee house. Så da kan det bo en person der inne. Hvem kan vi ta på hire? Nei, men Andrew! Er du her du også? Men har du... Altså... Du jobbet for meg på den andre bensinstasjonen, og du hadde mye mer skills enn det greiene her sånn. Ja vel, men hvis du har resatt det... Så kan vi vel like godt ta Charlotte, kan vi ikke det? For hun har bedre cash register skills enn det Andrew har. Kanskje vi henter inn Andrew på et senere tidspunkt? Hvem vet? Vi får se, men vi ansetter Charlotte, for hun skal ha like mye som... Ja, hun skal ha like mye som Andrew, så da tar vi hun. Så går vi til schedule, og så kan vi ta primary job for Charlotte. Det skal være... Skal vi se hva vi gjør sånn da. Det skal være... Handle the register. Og så kan du jobbe på... Ok... Hun er på jobb nå da. Ja, men det er greit. Da kommer hun og jobber nå. Hvor er Charlotte? Jo, hun kommer løpende bak der, gjør du ikke det? Jo da. Å, så fort du løper. Ikke si at jeg må hjelpe deg inn. Nei, du, ærlig talt, ja vel. Nei, det gikk. Bra. Nå ble jeg nesten redd for at man måtte bruke tønna på Charlotte her sånn. Ja, det ordner seg. Nå skal vi prøve å få han der Chunchumanchu til å bli sur. Og det som er greia med å få han Chunchumanchu sur... Det er vel sånne ting som å forsøple og sånn, så hvis vi plukker opp den her nå. Den, sånn ja. Og så pelmer vi den ut i havet. Hva skjer med Chunchumanchu da? Puff. Ingenting? Jo da. Aha, ok. 10 per. Det er greit. Da gjør vi det litt mer. Sånn, pelmer vi den, og så pelmer vi den, og så pelmer vi den tønna der, og så pelmer vi den, og så pelmer vi den. Do not pollute the ocean, jeg ser at du sier det, men jeg er ikke så veldig... Jeg er ikke så veldig bekymret, altså. Selv om Chunchumanchu nå er på snart 83 rage. Goodie. Jeg lurer på, kan... Du, politimann, vent litt. Kanskje han blir sur hvis vi pelmer biler ute, ja? Boof! Nei, du må litt lenger enn det, skjønner du. Litt rann lenger enn det. Boof! Ok, en gang til, da. Fint at folk bare går inn og ut, da. Ok, hvis vi tar oss og stiller den bilen her opp på riktig måte nå... Det der er ikke riktig måte, for det betyr at den kan kjøre sin vei. Det skal vi ikke ha noe av. Du skal den veien. Så hvis du... Ja, du kan perte så mye du vil... Wow! Sånn, ja. Det er en fin start, men den er finere. Hvorfor skal du absolutt nedi der? Og så spiller det noen rolle. Blir han sur hvis jeg smeller biler ut i havet? Jeg kan ikke se bilen noe mer. Går det bra med en tro? Det skjedde ikke noe med ragen til Chunchumanchu her, da. Kan jeg dytte vekk deg med tønna når du står her? Ja, nei. Du blir kanskje ikke så veldig dyttet vekk, men jeg kan stå og smekke deg i trynet i hvert fall. Det er så unødvendig, men det er gøy. Hei, hvordan kom du deg opp av vannet egentlig? Det var ikke det som var meningen. Du skal være ute der, for jeg har lyst til at du skal telle som søppel, kan du ikke det? Nei. Sånn som en leken delfin der den hoppet. Ja, nei, vi får... Vi får vel få han der Chunchumanchu til å bli rasende, da. Hvis vi henter søpla herfra, da, så har vi en søppelpåse der. Og så bare slenger vi den ut til fiskene og mater dem litt. Yay! Skal vi se her. Plopp. Da er den på 97. Nei, det begynner å rumle. Åh, det ryker noe så inne i granskaven nå. Ja vel. Men da... Nei, vi har ikke flere søppelpåser igjen, men det var vel mer søppel igjen borti her, var det ikke det? Ja.
Sånn, vet du. Tar vi den, liksom veldig høy bue på den. Sånn. Og så ser vi. Så ser vi på chimichanga. Skjer det ingenting? Tels ikke den? Traff den ikke vannet? Nei, det gjorde den ikke. Den landet på brygga, den. Ja vel, da gjør vi det ordentlig. Og hoi! Og så løper vi bort for å se. Ah! Achievement unlocked. Island God. Jeg hører hyling og skriking. Og utifra den achievementen som poppet opp på Steam, så det ikke så mange som har gjort det her ennå. Jeg lurer på hvorfor. Så der løper folk av gårde, vet du. Ja, løp, løp, løp den veien, det sikkert trygt. Og du, ja, du var veldig rolig. Han kunne ikke ha brydd seg mindre, liksom. Det sånn, ah, vulkanutbrudd, det driter vel jeg i. Ro ned litt, da. Det ikke så farlig. Men, kommer det noe la... Jeg hører du sier det. Fortsetter han bare sånn? Ja. Mer? Hvor skal du henne, egentlig? Du vet at du løper liksom sånn typ... Hvor ble du? Hvor jeg? Hvor ble jeg, ja? Jeg tror hun forsvant, det. Nei, nå var han ferdig. Han har rast fra seg, nå. Ja vel. Fikk det der noen konsekvenser annet enn at folk løp sin vei og fikk panikk? Ja, vent da. Lava stein. Hvis vi kaster dem ut i vannet, tels det som forurensing. Det bare en måte å finne ut av det på. Hui! Nei, jeg tror ikke det. Det kanskje ikke så rart at det ikke tels som forurensing, for det jo en naturlig greie, ikke sant? Men da jo bare å... Da jo bare å håpe på at det blir mer forsøpling etter hvert, da. Ja, ja, se der, han perter på... Hva det dere skriker for når dere har fått med dere at det ferdig, eller? Du har med den stenen her. Altså... Det ikke noe vits i... Det ikke noe vits i hyle noe mer, det ferdig. Se på den der... Du... Ok. Hør på det greiene her, da. Jeg tror vi bare lar dem stå sånn, ja. Hei. Hei! Shark sighted. All ashore. Hvor er haien hen? Nå skal vi se etter hai. Altså, det vil si Dennis. Så ja, det er en farlig hai, og den eneste måten å skremme vekk haien på er å... Altså, der du! Oi, daggeren så ikke akkurat liten ut heller, den. Den eneste måten å skremme den vekk på er kanona. Vi har ikke kanon, så vi skal kjøpe kanon. Men gjør den noe spesielt? King of the Sea? Jeg, hvem vet. Ja, ja, nei, du får bare... Altså, hvor lenge blir du her egentlig? Skal du bli lenge? Skal du bare svømme rundt der og... Hvor du nå, da? Your customer died? Hvem var som deva? Var det noen som svømte der ute? Det ikke det mitt problem, da er de ikke kunder. Det de dumme badegjester. Det det som greia. Ok, så folk kan dø i det spillet her, altså. Godt å vite. Hei, beklager at det så mye møk og fisk og rot og drit og sånn inni her, men du skjønner at vi hadde et vulkanutbrudd. Og da går det ofte sånn. Så det liksom, det ikke så mye jeg kan få gjort med det, egentlig. Så takk for deres tålmodighet og sånne ting. Vi ser, nå får vi gjort unna litt sånn challenges og sånn her, da. Har vi noen på... Vi har en på boat fueling også, ja. Vi kan jo dra oss og gjøre det med samme, og så... Så kan vi se om vi kan skaffe oss en liten kanon eller sånn etter hvert. Tools. Kanon 500. Ja, men da kjøper vi en kanon, da gjør vi ikke det? Jo, det gjør vi. Går vi rundt og holder... Er det sånn håndholdt kanon? Ja, det er visst det. Press LMB to start firings. Så vi skal prøve å treffe finna til haien, eller baksida, halen, rumpa, whatever. Men det får komme i andre rekke, for jeg lurer på, kan vi skyte mennesker med den? Hei du, kan du bare gå den veien? Svar er ja, det kan vi så absolutt gjøre. Hei! Hvor ble det? Ah, du... Fasa ned i bakken, ja. Kan vi skyte biler med den? Så godt som, men det skjer ikke noe. Ok. Har vi evig ammo på den greia her? Ja. Hei, hei. Hei, muskelmann. Skal du... Hva du ser sånn på meg for? Ja, ikke sant? Har du tenkt å gjøre noe med det, eller? Nei. Bare gi meg sånn der... Hvorfor gjorde du det der, da? Den typen blikk, liksom. Hei, sånn! Skal jeg fylle opp
Skal jeg fylle opp bilen din med bensin, kanskje? Misty. Jo, ha en fin dag du også. Beklager at jeg skjøt deg med kanona. Altså, jeg beklager egentlig ingenting. Jeg angrer ikke, det var gøy. Sitter de her og skriker fortsatt? Ja, det gjør de. Vi begynner å få lite fuel igjen, vi. Det kan vi ikke ha noe av. Nå må vi kjøpe litt mer fuel da. Vi skal bare fikse denne kunden her først. Og så bestiller vi da 154,268 liter for $308. Uff. Og så tenkte jeg at vi skulle gjøre noe annet. Kan vi oppgradere den her nå? Nei, jeg har ikke... Ah, jeg mangler litt penger, ja. Ja, ja, men når vi har gjort det, så skal vi oppgradere. Det fikser vi nå. Sånn, nå har vi nok penger. Eller skal vi bare spare opp til vi har 500 spenn, så vi kan oppgradere bensinstasjonen? Jeg tror vi gjør det i stedet, for da låser vi opp ting som blant annet The Workshop, The Surfing, The Shower, og flere parkeringsplasser, og enda en trailer eller et hus til employees, så vi kan ansette enda flere slave, jeg mener ansatte. Så jeg tenker at det er veien å gå. Har vi egentlig på sånn automatisk betaling? Hvorfor i all verden skulle ikke det stå på automatisk betaling? Det skulle jo vært liksom standard, det. Det skulle stått på fra starten, da. Så hvorfor ikke gjør det skjønner jeg ikke. Der er bensinbåten på plass, og vi har fått rydda litt inn på bensinstasjonen, og så skal vi bare fylle opp her. Og så ser vi hva som skjer. Nei, der er du på jobb igjen, jo, så bra. Har de her fått roa seg ned ennå, eller? Nei, vi har fortsatt utstyr til scuba. Nei, vi har ikke mer igjen nå. Skal vi ta oss og kjøpe inn litt? Nei, vi har en inn på varehuset. Så da tar vi rett og slett og bare gjør sånn. Da skulle det være nok til å komme seg og gå her. Jeg vet fortsatt ikke hva det greiene her betyr for noe. Men altså, det greiene her, threshold og det greiene sånn, det er jeg usikker på fortsatt, men ja, ja. 18% sjanse for å dø i hvert fall virker det som. Men om det har noe med haien å gjøre eller ikke, det vet jeg ikke. Men nå er vi i hvert fall klare til neste gang haien slash Dennis kommer på besøk. Hei, hei. Jeg ser det at kanona, den dytter meg bakover. Hvis jeg gjør sånn, kan jeg rocket jumpe sånn i ren sånn Quake 3-stil her sånn? Igjen, det er bare en måte å finne ut av det på. Svar ja. Og... Nei, ok, det funker ikke mer. Hallo, nå må dere slutte. Åh! Ja, ja, ja. Hvorfor funker... Ja vel, du skulle opp på der, ja. Altså, finn dere et rom, Agete, det er barn som ser på, hele måneden. Oh, ja vel. Jeg skjønner at den hyler nå, men... Du kan... Det er greit nå. Hva med denne personen her sitter? Hun fortsatt å ha panikk? Ja, det ligger en bil der også. Er det noe... Hvor lenge har du ligget der, egentlig? Ja, ja, jeg har hørt det. Nå kan du... Slapp av. Der funker... Der funker den. Ok, skal vi snikskyte? Kan vi treffe sånn... Nei, vet du. Der, ja. Jeg tror ikke det er det her som er meningen at jeg skal gjøre, altså, men... Ja, jeg skal gå tilbake. Oi, der, ja! Det der var ikke min feil engang, det var bare dem som krasjet. Fysikk og alt det greia. Ja, ja. Men dette var gøy. Vi har en kanon, og vi leker med en, og livet smiler. Kan vi kødde litt med den som står parkert? Ja. Oi, ja vel. Du skulle ned i bakken, du. Vi må gjøre klar en parkeringsplass til. Hva skjer hvis jeg skyter vekk deg nå? Det funker ikke når du går ut av bilen. Nei vel? Hvorfor ikke? Har du en sånn antikanonbil? Er det det som er greia her sånn? I hvert fall ikke antikanon. Deg, og som du ser, så sklir du gjennom. Men hvis de sliter med å komme seg inn, kan jeg skyte dem inn da? Kommer du deg inn? Nei! Skal jeg hjelpe deg? Jeg vet ikke om du... Kommer du deg inn nå? Etter at du har vært litt svimmel? Nei, du går feil vei, skjønner du. Ok, greit da. Vent på tønna. Vi kan fortsatt dytte deg inn, kan vi ikke det? Eller har du frosset fast? Kan jeg pelme tønna på deg sånn at du kommer deg inn da? Nei. Ok, men da gikk du, ja. Lykke til med å finne bilen din i hvert fall. Nei, men i all verden. Er du kanonimmun? Du er ikke kostimmun nå, eller? Jo! Hvorfor i all verden? Hva er det som har skjedd med den bilen her? Hvorfor er den immun mot både kost og kanon? Det synes jeg er juks. Er du immun nå? Eller har du bare glitchet deg ned i bakken? Kanskje det er derfor det ikke funker? Den også er sånn. Hva med deg? Du også?
Nei, du var ikke sånn. Ble det mer plass til deg I hvert fall. Da kommer du av gårde. Da kan vi kanskje... Ja, da reagerer du. Da reagerer du kanskje på kosten nå, da. Puff, ja da. Nydelig. Hvordan går det her, da? Bra. Her står dere to, ja. Hvorfor står dere her? Har dere ikke annet å gjøre? Ser at Shinshumanshi begynner å bli sur igjen. Hvorfor det? Jeg kan ikke skjønne det. Men hvis han får nytt utbrudd nå, så hadde det vært veldig synd for disse folka her, da. Jeg tror vi vet hva som må gjøres nå, gjør vi ikke det? Og der, ja. Nå snakker vi. Der, der klikket det for den igjen. Men hvordan skal disse folka komme seg av gårde nå, dere? Dette jo helt nydelig. Var det der de som... Altså, hvor det dere tror dere skal, egentlig? Det sånn andeskyting, det sånn... Hun, oi, oi, oi. Jeg føler at... Det er ikke sånn her man driver en bensinstasjon, egentlig. Du enig? Hun enig. Jeg tror jeg der var Shinshumanshi ferdig med å være grinete. Der var han ferdig med å ha sånn der temper tantrum. Det jo bra. Vi har en ny mail, og vi har ikke noe utstyr på scuba rental, så kanskje vi skal fikse det da. Vi har kanskje ikke tjent så mye penger den siste tida, men... Nei, men vi har nok til å oppgradere bensinstasjon da, så vi gjør det vi. Upgrades. Gas station, level 3, go. Men nå det masse drit inn på gulvet her igjen da. Hele måned. Ok, og så den skal stå der, ja. Ja vel. Hvor mye må vi betale for å få dusj og sånne? 150 for dusj. 250 for surfing, 250 for workshop, og så ja, sånne der varusoppgraderinger og sånn, det tar vi senere. Jeg føler vi har en liten jobb å gjøre her, sånn, altså, det mye, mye opprydding som må til. Så uansett hvor morsomt det greiene her, og ja da, du vet at du står feil vei nå, eller hvordan har du fått til det egentlig? Nei, ja, samme det. Sitter hun dama fortsatt her borte og hyler? Yes, da hjelper vi deg litt på vei, vi. Kan du bare se. Men litt bærer jeg bilen nå? Jeg tror jeg bærer... Jeg bærer bilen igjen nå. Jeg tror jeg har stappet kosten inn av vinduet eller noe sånt, så jeg går og bærer på bilen. Kosten har satt seg fast I bilen. Ja, så der, ja! Ok, det var jo nesten... Skal vi se, kan vi gjøre det en gang til? Nesten. Kan vi trikse litt? Hva det som skjer nå? Hvorfor driver alle harddiskene mine og kobler seg fra og til hele tiden nå? Det ikke bra. Sånn, nå kan du kjøre din vei. Du kjører ikke så fort at det nødvendig å hyle sånn, altså. Det går veldig bra. Du har til og med fått en kunde. Det var første gang på lenge. Ja, ja. Jeg skal ta oss og fjerne den der... Kan se, nå skal jeg fylle på bilen til den her. Og så skal vi gå og fjerne den der stenen her borte. For da kommer folk seg hjem. Du, verden så sterk her, egentlig. Men ja, ja, det visste vi jo fra før, da, selvfølgelig. Sånn, kan du dra din vei. Og da kan alle dra sin vei. Sånn, den veien. Kjør nå. Rad og rekke. Pent og rolig. Du også, kom igjen. Ha deg vekk. Kom deg hjem. Kom deg hjem nå. Nå vi ferdig. Showet over. Ikke noe mer å se her. Bortsett fra masse sånn lavasten og sånt som jeg må rydde vekk da, selvfølgelig. Oi, jeg tror vi begynner å gå tom for å drikke, du. Og snacks, som ikke bolis. Hei, hva vil du ha? Sånne... absolutt ikke Pringles-sak. Men vi har bolis da, du kan ta det. Men du vil bare ha sånne chips. Ja vel, vi får kjøpe noen sånne chips da, så... Vi har ikke så mye penger til å kjøpe chips, så vi får bare gå og gjøre ting. Vi jobber litt, altså. Sånn, det blir en bra ordre, vet jeg. Hei! Hva vil du ha for noe, da? Jeg kan ikke bruke den akkurat nå. Betyr det at Charlotte på vei på jobb? I så fall, hvor hun? Hun står der borte. Hun får betalt, men hun ikke på jobb. Charlotte, du, blir jeg nødt til å hente motivatoren min, eller? Åja, jeg skjønner hvorfor du ikke kommer deg på jobb, sorry. Sånn, nå kommer du deg på jobbet, bra. Jeg litt uenig at du skulle få betalt for å bare stå der og ikke komme deg på jobb. Du kunne veldig fint ha klatret over dem, Charlotte. Men ja, ja, greit nok. Åja, så var det politifolka her også da. Du bare ligger der, du har jo ikke sagt noe engang. Jeg kjenner til, altså, politifolk. Jeg har sett politifolk gå opp ned ut av bilen før, jeg. Bare se her. Hva det du driver med nå da? Det er ikke sånn du... Det ikke sånn tyngdekraft fungerer, det ikke sånn kroppen fungerer I det hele tatt. Hva det du holder på med egentlig? Du, unnskyld meg. Unnskyld meg, jeg... Hallo, hallo.
Var ikke det pe- Hva det du driver med? Vil du ligge opp ned? Hva, det en sånn fetisj du har, eller? Du skal bare ligge opp ned med bilen, så du synes at det så fantastisk moro? Du klar, da? Da den klar. Nei, se på det, der har varene våre kommet, jo, da drar vi bort I varehuset og lemper dem på plass. Hei, hei. Takk, takk. Ha det bra. Du misfornøyd med utvalget her? Ikke hørt på makan til frekkhet. Altså, ikke for det, nå kan jeg jo fylle på ting, selvfølgelig. Sånn, burde folk bli litt mer fornøyde her vel? Har vi noe mer? Nei, det har vi ikke. Vi kjøper mer av det også, da, sikkert. Ups. Du så ingenting. Men jeg tror vi tar kvelden nå, ja. Vi har ikke fått gjort så veldig mye sånn pengetjenemessig, holdt jeg på å si. Vi har ikke tjent så veldig mye spennende, da. Men vi har fått lekt oss litt med artige ting, som for eksempel en vulkan. Vi har fått vulkanutbrudd to ganger. Og vi har fått en kanon, som gøy å leke med. Ikke minst så har vi fått rydda opp et vanvittig trafikkaos her, sånn, og det synes jeg Ja, det var den, ja. Det synes jeg veldig fint gjort av oss. Vi dyktige naturverner og sånne ting. Bortsett fra at vi har forsøplet havet veldig mye for å få den der vulkangunnen til å bli forbannet, da. Men noen ganger så må man gjøre ting på en ekstrem måte for å få ekstreme reaksjoner, ikke sant? Det gir mening. Og ja, selvfølgelig, ikke minst så har vi fått besøk av hai. Og vi har ansatt en person. Så det har jo skjedd litt ting I dag likevel, da. Forresten, jeg har hatt bittelitt lyst til å prøve meg på det der spillet som heter Supermarket Simulator, for det ser også ut som en sånn herlig buggy mess av et spill. Det I så fall noen som interessert I å se noen videoer av det, så skriv gjerne I kommentarfeltet, og så ser vi hva det blir til. Men uansett, tusen takk for at du har sett på, jeg skal stå her og være haivakt frem til neste gang. Husk å legge en tommel opp på alt det grønne her sånn hvis du likte det du så, og skriv gjerne I kommentarfeltet hvis du har noe på hjertet, og som alltid, så ses vi I neste video. Ha det bra!